Og I dag så skal vi lage en sandwich. Det en helt enkel en, men det starten på flere. Vi lager noen sandwicher fremover. Ikke nødvendigvis neste gang, men vi har noen gående. Og den her superenkel, og den klassisk, men det litt sånn, jeg lager den litt sånn med litt sånn som jeg pleier å gjøre da. Skal vi se, vi bruker I hvert fall, jeg elsker briochebrød, sandwichbrød, så vi har det på hver side. Vi kommer til å bruke meierismør så klart, sennep, ost og agurk, suragurk. Og jeg vet det mange som ikke liker suragurk, men prøv. Kona mi ikke noe spesielt glad I suragurk heller, men på det her, så det nydelig. Så det så enkelt, så da bare kliner vi til. Og da begynner vi bare, jeg skal lage 3 sandwicher, så da begynner jeg med 3 sånne. Og vi mangler skinka, jeg glemte. Fy faen. Jeg hentet skinke, vent da. Og så skinke så klart. Og det som litt av greia her, det at vi må ha mye skinke og mye ost. Så jeg tar sennep, det tar jeg bare på begge sider. Og her kunne du helt sikkert gidde også smørt ut, det gidder jeg ikke. Skal vi se hvor mange skiver vi har da. 1, 2, 3, 4 I hvert fall. Vi ser hvor mange vi har. 5 tenker jeg. 5, da blir vi mette. Det holder. Og så gjør ikke noe om det henger litt på utsida av brødskivene. Det blir bare ekstra godt. Og så har jeg ikke giddet å raspe ost selv I dag, så jeg har kjøpt en ferdig rasp på en. Så begynner vi bare med litt ost oppå her. Sånn. Nå har jeg gjort feil som vanlig, ikke sant? Alle har skjønt det nå at det går aldri riktig for seg der. Jeg skal ha ost på begge sider. Så jeg tar den der, og så tar jeg tak I all den skinka, og så vrir jeg den over sånn. Sånn. Oppå der. Sånn. Oppå der. Og sånn. Ja, så lett at det. Og som dere helt sikkert har skjønt nå da, så kjører jeg ganske strikt sånn skript når jeg lager det her. Når jeg lager filmene. Not. Og så ost på den siden der. Sånn, det trenger ikke være så fryktelig mye ost på den siden, men skinka må liksom på en måte henge fast. Sånn. Sånn. Rålett. Og så tar jeg kastet ikke den osten som her, kommer jeg til å bruke etterpå. Jeg skal vise dere hva vi gjør med ekstra ost. Så la det alltid, hvis du kjøper en sånn påse, så la det være noe ost igjen, for vi skal bruke mer ost på utsida av dette her. Og så må vi ha og så må vi ha suragurken inni. Fy, det helst ikke. Opplegg, altså. Ok, det klarer vi. Skal vi se. En, 2, 3, 4 ville jeg brukt. Men hvis ikke du er så veldig glad I det, så kan du bruke mindre enn 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Viktig å telle. 4, sånn. Sånn, da prøver vi igjen. Sånn, da vi der. Slå opp på stekepanna.
Og det som greia med de her at vi skal pannesteke de. Så derfor kan vi ikke ha for sterk varme i stekepanna, for da kommer de til å brenne seg på utsida før osten har smeltet inni. Men vi vil gjerne ha de sprø på utsida og bløte inni, så du på en måte får det myke og det sprøe sammen. Det blir helt sinnssykt. Og derfor det briochebrød også helt fantastisk å bruke til dette her, for det i overkant mykt. Og så bruker vi da, steker jeg det i meierismør, så det blir en ordentlig stekeskorpe på de her. Og når jeg ferdig å steke den ene siden, da skal det være sånn godt og varmt igjennom. Når jeg skal til å snu de, i stedet for å snu de med en gang, så tar jeg de ut av panna, litt smør i, ost rett i panna, og så snur jeg de oppå osten, så lar jeg det få lov til å gjøre seg ferdig der. Og det kommer til å bli helt hinsides. Da begynner jeg med 3 klatter med smør. Og her behøver ikke panna være så fryktelig varm når du begynner, fordi du gjerne vil at det trekker opp i sandwichen først. Og da det bare å vente. Da skal vi prøve å få snudd de. Og med det briochebrød så kan det være litt plundrete, fordi det så veldig lealøst, eller så blaut. Jeg prøver å ta alt ut, smør. Ja, vi prøver. Følg med. Vi gjør det sånn vi. Sånn, det ser jo helt psycho ut. Og så prøver vi å snu det her oppå. Skal vi se om vi klarer det uten å hvelve det ut. Og som dere så nå, så slo jeg ned temperaturen veldig på stekepanna, så ikke det brenner seg. Nå skal det bare få lov å litt opp, kanskje. Og that's it. Nå vi egentlig ferdig. Nå skal vi bare vente til det ferdig stekt. Og så legge de med ikke ostesiden ned etterpå. Ikke ostesiden ned. Og da tenker jeg vi tar de der. Tenker jeg vi der. Sånn. Og så tar jeg litt parmesan, bare fordi jeg har. Litt over til slutt. Sånn. Og så deler vi inn diagonalt. Så da det vel bare å gi jernet. Jeg vet ikke, jeg tør å ta inn en gang. Kose seg.